Hallo, ja. Mitt navn Rune Meier, og jeg Gran Høyres ordførerkandidat. Kjære velger, 22. juli så skjedde noe som endret veldig mye i samfunnet vårt, eller ga oss i hvert fall en øyneåpner i forhold til at det viktige, og en viktig verdi for oss som bor i Norge, det er demokratiet. Demokrati, det er det at vi alle sammen er med og styrer. Derfor så er det viktig at du stemmer på mandag. Det er viktig hva du stemmer på mandag, for det vil legge føring for hva som skjer i Gran de neste fire årene. Det som skjedde i Oslo på Utøya, det viste oss at den viktigste verdien vi som samfunn har, det er den medbestemmelsen og det lokale selvstyret som demokratiet legger opp til. Og vi mener at vi som bor i Gran, vi skal være med og bestemme. Det er vi innbyggere, det er du som velger som skal bestemme politikken i Gran. Det skal ikke styres av staten eller overstyres av en overivrig administrasjon. Derfor så tror jeg det er helt åpenbart nå at vi har valget mellom de partiene som vil ha en stor administrasjon og stor byråkratistyring, og de partiene som vil ha et politikerstyre i Gran. Knut Lede ramset opp hvilke det var, så da regner jeg med at det har dere fått med dere. Du har faktisk valget mellom økt frihet eller økt byråkrati. Du har valget mellom å si nei til eiendomsskatt, eller som eiendomsskattekammeratene vil, si hei til en eiendomsskatt. Og jeg tror nok regnestykket til FRP er ganske riktig når man ser hvilke planer disse har med eiendomsskatt. Gran Høyre, vi vil jobbe for at Gran skal være et trygt sted å vokse opp, med gode skoler som har de beste lærerne, og samtidig har et blikk for den enkelte elev. Det skal være mulig å få en god utdannelse om du er flinkere enn de fleste, og det skal også være mulig å få en veldig god utdannelse om du er litt mindre flink enn de fleste. Vi vil ha en eldreomsorg som skinner. Det er ikke noe bare vi sier, det er noe vi vil gjøre noe med. Vi vil at det skal være plass på sykehjemmet hvis du har behov for det. Men samtidig så vil vi jobbe for at de aller fleste skal få lov til å bo hjemme så lenge de vil og kan. Og det vil vi gjøre med at vi skal ha bedre tilgang på hjemmehjelp og hjemmesykepleie, og at det skal være gode avlastningstilbud, slik at den ektefellen som velger å ha mannen sin, det er ofte mannen, boende hjemme, faktisk skal klare å orke det, sånn at ikke vi ender opp med to sykehjemsplasser, men greier oss med at de kan bo hjemme. Vi vil bygge omsorgsboliger i tilknytning til sykehjemmene, slik at det er godt og trygt å bo hjemme selv om man blir gammel. Vi tror ikke at det å bli gammel betyr at du automatisk mister evnen til å ta egne valg og slutte å tenke som enkelte andre legger opp til. Vi tror at den evnen til å ta egne valg, den gjelder også når du blir gammel, og derfor så tror vi at det skal være valgfrihet også innen eldreomsorgen. Og vi er ikke redde for å bruke alle gode krefter. Vi i Høyre, vi vil slippe frivilligheten til. Vi tror ikke det betyr noe hvem sitt navn det står på lønningsseddelen som de ansatte får i posten. Vi tror det viktigste er hva som blir levert, kvaliteten på de tjenestene som blir levert. I Trondheim har vi nå fått 21.600 gode grunner til at privat ikke er noe dårligere enn offentlig. Og det er interessant å se hvordan enkelte prøver å rose seg bort fra den. Vi tror heller ikke at kommunen skal starte opp kommunale tiltak i konkurranse med velfungerende private initiativ. Vi ser ikke noen grunn til at Arbeiderpartiet skal starte en ungdomsklubb på Granvang når det finnes en frivillig drevet ungdomsklubb på Lidsal 150 meter borte for. Vi tror ikke kulturskolen skal tilby dans når vi har elektrikvit i Gran som allerede leverer et godt tilbud til de som er interessert i dans. Men så er vi enige med Arbeiderpartiet veldig mye. Vi er enige at vi skal ha en satsing på kollektivtrafikk. Vi er enige at vi skal ha utvikling i hele kommunen. Vi er veldig enige at vi skal få til god utvikling i Brandbu og i Gran og i Mohagen. Og vi tror også at Røykenvik, det må bli et utstillingsvindu og et flott område for både næring og bolig i fremtiden.
Nå valget ditt. Mitt råd at du stemmer på det partiet som vil ha vekst og utvikling I Gran. At du stemmer på det partiet som sier nei til økt byråkrati, som sier nei til eiendomsskatt. Tirsdag så det for sent. Mandag valget. Valget ditt. Stem Høyre. Godt valg.